Grønne lån, bærekraftslinket lån, green premiums, brune straffer, økte eiendomsverdier og stranded assets temaer som har fått enorm oppmerksomhet I eiendom de siste par årene. Thank you very much for joining us today in this webinar. Og dessverre litt for mye tid brukt I kjedelige Excel-ark, lange webinarer. Nå befinner vi oss jo I en situasjon der det bare fullstendig forvirring. Jeg vet jo det at det en jungel der ute av breamer og leader og sertifisering. You name it, you got it. Det gir jo ikke mening. EU-kommisjonen har stukket med halen gjennom beina og introdusert Omnibus og sier nå bryr vi oss ikke så mye om rapportering likevel. We do not need reporting for a sake of reporting. Og da vi nysgjerrige på å se litt nærmere på hvilken retning det vi skal I nå da? Og hva det de folka som jobber der ute dag til dag med å få mer bærekraftig bygg? Hvorfor gjør de det nå, hvis rapportering ikke lenger et poeng? Og hva de sykeste eksemplene der det bare har gått alt for langt? Dette jo galskap. Følg med på videoserien som vi I Teleskop lager. Der har vi det. Vi lover dere, dette blir ikke et webinar. 5, 4, 3, 2, 1, and liftoff of the Space Shuttle Discovery with the Hubble Space Telescope on the window on the universe. I dag skal vi finne ut mer om Møller Eiendom og hvordan miljødirektøren Isak Oksvold har jobbet med deres bærekraftstrategi de siste årene. De har hatt et stort fokus på dette og klart nå å linke finansieringen deres opp mot deres mål på bærekraft. Og de regnes som ekstremt langt fremme I skolen på dette her. I tillegg så snakker Isak rett fra levra. Ikke siter meg på det. Og kaller seg selv for avdelingen for ærlige tilbakemeldinger, og det tipper jeg vi får I denne episoden her. Følg med når vi blir bedre kjent med Isak og Møller Eiendom. Vi skal snakke mer om finansstrategien deres, og ikke minst forstå hvordan de ser på endringene som introduseres av Omnibus. Dette jo helt sprøtt. Velkommen til første episode av The Hubble. Hvis vi spoler litt tilbake, hvordan var det dere begynte å jobbe med bærekraftstrategien til Møller Eiendom? Det startet jo egentlig for alvor rundt 2019-2020, for da kom det en del lovgivning fra EU særlig, som var litt ny. Og det var jo særlig EUs taksonomi som kom. Vi så jo at det ble laget en del rapporter på EUs taksonomi. Vi fikk en forståelse på hvordan det skulle brukes som en verktøy inn mot finansmarkedene for å stimulere kapital til ulike bærekraftige aktiviteter, var hensikten. Og så liksom vi så at dette tegnet seg opp som en sånn lovgivning som kunne få en effekt på oss. Og så begynte vi å se på liksom hva slags effekter kunne få på oss, og gjorde en vurdering av det, og bestemte oss egentlig da for at dette her vel kanskje det som kan være en finansiell risiko for oss, som vi bør håndtere på en eller annen måte. Så liksom vår strategi, så står jo liksom EUs taksonomi veldig sånn sentralt I hvordan vi har innrettet vårt arbeid på miljø og bærekraft. Og jeg kan jo si litt av bakgrunnen for det også. Ja. Det jo det at vanligvis så har jo lovgivning som kommer fra Brussel og EU, den får en eller annen effekt på norske lover og regler, som kan se liksom tilbake til 2010, liksom de første bygningsenergidirektivene kom. Og så har det kommet flere av disse her, og de har jo fått en påvirkning på blant annet byggeforskriften I Norge. Så liksom det veldig sånn klart innslag av lovgivning fra Brussel på norske lover og forskrifter, men det vi ser jo at norske myndigheter veldig flinke til å ta ned ambisjonene når de har kommet. Okay, ja. De tar bare inn deler av lovgivningen, og så liksom demper de hele trykket på dette, fordi jeg tror de tenker at dette litt sånn hår I suppa, for å være helt ærlig. Så veldig mye av det som har kommet fra bygningsdirektivet har jo vært sent innført, og dette var jo også en del av den diskusjonen med Senterpartiet da de hoppet ut av regjering nylig og sånt. Stemme. Så det var jo en del av et tåpelig direktiv å gå av på, liksom, men det valgte de da.
og så ser vi da at EUs taksonomi kommer, og den knyttet opp mot finansmarkedene, ikke sant? Så på en eller annen måte skal det knyttes opp mot finansmarkedene, og hvis det kommer på en måte, en definert ramme rundt EUs taksonomi da, som kommer til å påvirke finansmarkedsaktørene, så var i hvert fall vår vurdering den gangen at det kommer ikke norske myndigheter til å kunne få så mye handlingsrom for å påvirke. Ja. For det handler om de grunnleggende tingene i EØS-samarbeidet. Fri flyt av varer, mennesker og kapital, og da særlig kapital, ikke sant? Og det vil være noe som skjer overnasjonalt, og da vil risikoen være større for virksomhetene, fordi norske myndigheter da ikke får så stor påvirkning på det. Men nå kan jo myndighetene få påvirke det på andre måter, men liksom sånn hovedlinjene er liksom at det kommer til å skje, og uavhengig av hva norske myndigheter måtte mene, og da fallhøyden større hvis du ikke har fulgt med i timen. Det var vurderingen vår. Så oppsummert EU-lovgivning som knytter opp mot finansmarkedet med de store pilarene i samarbeid med EU, som gjorde at norske myndigheter hadde mindre påvirkningskraft til å rett og slett... Fucke det opp. Ok, ja, stemmer. Men en liten oppfølger til det, fordi dere var veldig tidlig ute med, eller vi og andre har jo oppfattet at dere var veldig tidlig ute med å adoptere taksonomien, og var tidlig ute med å sette ambisjoner for hvor mye av porteføljen som skulle være alene med taksonomien. Ja. Hvorfor ikke et eller annet rammeverk med BREEAM eller LEED eller et eller annet sånt? Nei, det jo rett og slett fordi vurderingen på det tidspunktet hvor vi da valgte den strategien, var det at greit, da sier vi at EUs taksonomi og det som skjer rundt da den handlingsplanen som man jobber med, som heter et mer bærekraftig finanssystem, det jo det som den finansielle realiteten på en måte. Og risikoen ligger der. Så hvorfor skal vi da begynne å jobbe med noe annet? Ikke sant? Så da var jo logikken veldig klar. Da det vi tar tak i. Og da blir de andre tingene støy. Ja. Og så ser vi jo at BREEAM-systemer og LEED-systemer og Svane-systemer og alt dette, de tar opp i seg EUs taksonomi og trekker det inn som sånne elementer i sine sertifiseringer, og det jo fint det. Men sånn, ut fra liksom virksomhetsstrategi så tenker vi at ok, EUs taksonomi danner grunnlaget i det vi skal håndtere. Så blir liksom BREEAM og LEED og Svanemerket og alle andre sånne initiativer, det blir på en måte litt mer en kommersiell vurdering. Ja, hvorvidt det hensiktsmessig del i det prosjektet? Og med kommersiell vurdering så mener du ut mot markedet? Og ja, ut mot markedet. Leietakerne, spesielt leietakerne. Og da det en sånn, da ikke det en strategisk retning, men det en kommersiell optimistisk holdning til det. Mens EUs taksonomi på en måte den strategiske retningen vi jobber med. Ja, akkurat. På grunn av finans og virksomhetskritisk? Ja, på grunn av finans. Og, ikke sant, du ser litt sånn overordnet på et eiendomsselskap, så jo stort sett 50% av et eiendomsselskap jo fremmedkapital. I større eller mindre grad, det varierer mellom selskaper, men det klart at fremmedkapital viktig for eiendomsselskaper. God tilgang på kapital til gode vilkår, og hvis det ting som da påvirker tilgangen på kapital, så bør vi prøve å være tidlig ute med å liksom, håndtere det. Da. Og så jo et stort spørsmål, hvor omfattende EUs taksonomi og denne finansreguleringen kan bli. Det veldig fryktelig vanskelig å si hvor omfattende det kan bli, og det kan gå fra å være omfattende til å være bare rapportering. Det det spennet vi jobber med. Men sånn, at det en risiko der, det det jo. Og så svinger det litt på fra uke til uke og dagsformen hvor vi vurderer hvor stor den risikoen da. Ja, det det går på. Men utfallsrommet gigantisk egentlig. Utfallsrommet kjempestort, og derfor det kjempevanskelig å forholde seg til den type risiko også. Riktig. Og så kommer jo dette med regelendringen, som du sikkert kommer tilbake til. Stemmer. Før vi toucher inn på det, bare litt sånn, hva har responsen vært fra finansaktørene? Hvis du ser liksom helt sånn konkret i praksis, hva sier de? Har det påvirket deres tilgang på finansiering? Hva sier de bankene dere i dialog med? Hvordan har det gått? Nei, sånn som vi oppfatter bankene, så har jo de det du snakker om nå en sånn hovedsak grønne lån, sånn som jeg oppfatter det, og så pluss, det jo et element til, sånn som jeg oppfatter det, det at bankene gjør en risikovurdering av selskaper.
som også tar innover seg hvordan de opplever at selskapet jobber med bærekraft. De ser det på som en litt sånn diffus risikopost. Da. Jeg vet ikke hvor diffus den men de får jo ikke helt grep på hvordan de vurderer disse tingene. Så det responsen har jo vært liksom, positiv i den forstand at vi tok et tidlig strategisk valg og sa liksom, EU-taksonomi, det noe vi skal tilpasse oss. Og så vi det at bankene 2-3 år etterpå kommer liksom, da og sier, ja, vi begynner å innrette våre rammeverket til EU-taksonomi. Så da fikk vi jo liksom en slags bekreftelse på at det var riktig. Og så ser vi at de fleste bankene liksom, nå sidestiller for eksempel Bream energiklasse A, da, som egentlig derivert ut fra taksonomien. Og jeg tenker at den utviklingen kanskje kommer til å fortsette forsterke seg ettersom visst da, at EU kommer med noen flere innramminger av finansmarkedsaktørene. Det helt naturlig. For bankene vil jo se på dette her som en risiko hvis at det bevegelse her. Men ja. Så det egentlig vurderingen. Ja. Og vi får jo grønne lån på bakgrunn av de tiltakene og prosjektene vi gjør, selvfølgelig. Og så har vi da knyttet også opp alle våre låneavtaler i en såkalt bærekraftslinket lånepakke. Så alle våre lån, eller ikke alle våre lån, men veldig mange av våre lån, da omtrent 5 milliarder kroner ish, knyttet opp mot hvordan vi presterer på 2 bærekraftsindikatorer, som egentlig hvor stor andel av inntektene våre i tråd med EUs taksonomi, og hvor effektivt det vi reduserer energibruken i porteføljen. Ja, riktig. 5 milliarder kroner. Som knyttet opp mot disse parametrene. Ja. Så 5 milliarder kroner, 2 indikatorer på energibruk og taksonomi alene bærekraftsinntekter. Ja. Og det store ambisjoner. Jo da, og det har jo fått kjempegod respons fra bankene. Så liksom når vi har snakket med våre samarbeidspartnere i bank, så får vi mye tilbakemeldinger på at de indikatorene vi har lagt til grunn, og den riggen vi har lagt opp til, veldig relevant, og det er en god innretning. Og da tenker vi også at det kan påvirke da bankens vurdering av oss som selskap, at vi tenker riktig, og at det kan da gå inn i hvordan vi vurderes totalt sett som motpart når det gjelder lån på sånn generelt grunnlag. Og så kommer jo prosjektvurderinger, blir jo isolert sett en vurdering rundt da. At det kan styrke liksom vår posisjon som et lavrisikomotpart da, som på det elementet. Nå det viktig å si at dette betyr jo ikke alt. Nei. Vi snakker jo om liksom tuning på liksom fintuning her, men at det et element som vektlegges, det det jo. Så det vår vurdering nå da. Og så det jo spennende å se hvordan det blir fremover. Det det, fordi nå har jo EU som kjent parkert omnibussen. Hva gjør det med det utfallsrommet? Hva gjør det med det dere trodde om indikatorene dere brukte til å få finansiering? Kan du fortelle litt om hvordan det har endret bildet og hva det medfører? Ja, altså det var vel i vinterperioden nå, 2024-2025, eller i vinteren 2024, fra sommeren 2024 til vinteren 2024, så jobbet jo vi med den CSRD-lovgivningen, og forberedte da vår liksom, rapportering oppover til vårt eierselskap og så videre, som da var rapporteringspliktige, og vi begynte å gå gjennom standarden og hva den lovgivningen egentlig betød, og så liksom, i mitt stille sinn, når jeg begynte å lese meg ordentlig opp på dette her, så tenkte jeg at dette jo galskap. Ok. For det, og det skal jeg forklare litt sånn, jeg må forklare meg her, og det ikke sant, på en side da, så kom det da i 2019-2020 en lovgivning fra EU som da EUs taksonomi, som veldig sånn klar og tydelig på retning. Det disse kriteriene som vi mener bærekraftige aktiviteter. Bang! Dette, det liksom konkrete terskelverdier, så det selvfølgelig nyanser som konkrete terskelverdier, da tenker du på energimark A, for eksempel, du skal ha risikoanalyse, sånne type krav.
Og så kommer det da en lovgivning som om bærekraftsrapportering som sier at ja, nå skal alle selskaper finne ut av hva som er viktig for dem. Og så skal du rapportere på det. Altså, da går myndigheten fra å si vi har en klar retning, til at vi ikke har ikke peiling på hvilken retning noen ting tar, men dere må finne ut av det, og det kan være alt mulig. Ja. Det var det de sa, sånn som jeg opplevde når jeg leser lovgivningen. Og da er det klart at da tenker du at det svekker egentlig hele taksonomirisikoen. Fordi du tenker at det sitter en lovgivning på andre siden som ikke helt klarer å stokke beina, eller som ikke klarer å finne en retning og en form på hvordan de skal endre økonomien i mer bærekraftig retning. Og på toppen av dette så vi jo at denne CSRD-lovgivningen var en kjempepapirmølle. Altså, og språkbruken i standarden var naiv i forhold til hva var mulig å få til, superomfattende. Hva mener du med naiv språkbruk? Nei, det var sånn for eksempel at dersom at man tilsynelatende ikke skulle finne data på en del bærekraftstemaer, da, så liksom måtte man gjøre rimelig innsats for å finne det og så videre, ikke sant? Og da tror man på en måte at det finnes masse informasjon der ute, men det er jo vanskelig å få tak i mye av det. Så det er jo ikke så mye av det nødvendigvis. Og så var det en litt sånn rar innretning på dette med å finne disse vesentlige bærekraftstemaene, så starter vi med en sånn stakeholder-analyse, hvor du skal spørre da dine leverandører og kunder og myndigheter og forbindelser og sivilsamfunn og alt mulig sånt, om hva som er vesentlige risikoer og muligheter for deg som bedrift, da. Og det er klart at du skal spørre de som ikke har inngående kjennskap til din virksomhet, hva som er risikomuligheter for deg. Og det er utgangspunktet for en risikovurdering. Det gir jo ikke mening. Hvorfor ikke? Nei, for de har jo ikke peiling på virksomheten. Fair poeng, men... Du spør noen som ikke kjenner virksomheten din, hva er vesentlig for deg? Og da tenker jeg liksom, formuleringen rundt det var sånn at dette er liksom et viktig startpunkt for denne vurderingen med risiko og muligheter, og da tenkte jeg at dette her er jo galskap. Så... Hvordan gikk det når dere prøvde å finne hva det var vesentlig for dere da, i Møller Eiendom? Ja, det ble jo ganske forutsigbart, sånn som når vi gjorde stakeholder-analysen. Vi spør jo masse stakeholdere da, om hva som er relevante risikoelementer og relevante påvirkninger, og vi får jo bare en skokkende svar. Som spriker i alle retninger, og det er ikke noe sånn... Det var ikke noe som var veldig nytt, og vi fikk ikke noe lærdom ut av den prosessen, egentlig. For jeg tror vi er best egnet til å forstå vår risiko og våre muligheter. Jeg tror andre bedrifter også er veldig godt i stand til å forstå det godt selv. Så liksom, hele den stakeholder-involveringen på CSRD var jo på en måte en sånn som jeg leste det, at her er det noen som er litt sånn akademiske, som sitter og tenker at bedriftene mangler kontakt med sine omgivelser for å forstå dette bildet. Men faktum er jo at det er jo ingen bedrifter kan leve i et vakuum. Man har jo kontakt med alle hele tiden. Det er litt som om dere ikke har kontakt med de som gir dere med låneformidlingen eller leietakerne. Vi snakker om det hele tiden. Så liksom sånn, utgangspunktet for hvordan du starter de prosessene da, fryktelig naivt og veldig rart. Og da tenkte jeg sånn så, ok, er det sånn lovgiver ser på dette med bærekraft? Så tar jo dette potensielt ned risikoen i EU-taksonomien. For lovgiver her sier med den ene hånda, det skal gå veldig tydelig klart der. Og på den andre hånda sier de, ja, det kan være alt mulig mellom himmel og jord, man bare finner ut av det, det er masse tall som skal lages. Og det er forvirrende. Og den CSRD-saken har jo ikke noe sånn nytteverdi som en byggesten for videre regulering, ikke sant? Taksonomien kan du bruke til videre regulering, for det er klare definisjoner. Det som kommer ut av en CSRD-rapportering, hvordan nytteverdi skal myndighetene ha for å bruke det i en eller annen reguleringsform?
Det er sjanseløst. For alle selskapene vil jo rapportere på ulike indikatorer, og de kan jo ikke kobles opp mot noen finansgreier, for det vil jo være så forskjellig fra virksomhet til virksomhet, så hvordan dette kommer til å bli en suppe, ikke sant? Så da var vår vurdering at CSRD er jo en merkelig konstruksjon. Men så vi jo at det var jo veldig mye trøkk på dette her, og det ble jo innført, og det skulle skje raskt, og det var liksom voldsomme greier. Og da tenkte jo jeg i mitt stille sinn at et eller annet sted her er det et arbeidsuhell. Et arbeidsuhell, hva mener du? Fra EU-kommisjonen, fra europeiske myndigheter. Her et eller annet sted er det et arbeidsuhell, for dette henger ikke sammen. Så ikke sant, men kan man ikke si da at altså, taksonomien inngår jo i mange CSRD som en del av det? Det inngår i CSRD-rapportering, det er helt riktig. Og du må rapportere på taksonomien som CSRD i CSRD. Men det er jo alt dette som kommer i tillegg til den taksonomirapporteringen da, som bidrar til å forstyrre bildet, sånn som jeg ser det. Og jeg vet ikke om jeg forklarer meg helt sånn klart, men liksom, når de har laget en byggesten, da, som er liksom taksonomien, og det er veldig sånn binært, enten er det utenfor eller innenfor, det er egnet til å bruke det videre til reguleringer. Når det er liksom bare en saus og en suppe med alt forskjellige ting, alt fra sosial bærekraft til governance, til miljø og klimagassutslipp og alt mulig sånn, du kan ikke bruke det til å påvirke bedriftene, ikke sant? Myndighetene kan ikke liksom begynne å påvirke deg og skape noe risiko for deg, da. Og da så vi liksom, på den ene siden, de legger opp til et løp hvor de skal skape potensielt risiko for oss, eller så legger de opp til et løp hvor vi skal bare flytte papirer og lage tall, skrive rapporter. Og dette henger ikke helt sammen, det var vurderingen. Og da tok det for meg ned risikoen i EUs taksonomi. Hva mener du med at det tar ned risikoen? Det tar ned risikoen, det tar ned risikoen, for da tenker jeg at lovgiver ikke har en klar tanke om hvor de vil. Ok, sånn Så hvis du ser på en måte at lovgiver er veldig på vei i en retning, så tenker du at ok, de vet hva de vil. Her må vi være obs, for her ser det ut som de kan komme til å liksom, legge makt bak kravet, for å si det sånn. Men denne CSRD-en, da tenkte jeg liksom, her er de liksom i alle retninger. Og her kommer de med noe som ikke kan brukes i noen reguleringssammenheng, eller noe, det kan ikke bli noen realiteter rundt dette her. Det blir en papirtiger. Da tar det liksom ned risikoen i hele den grønne given til EU. Sånn, Da er det dette vi skal holde på med. Det truer troverdigheten? Det truer troverdigheten voldsomt i min verden. For liksom, taksonomien var jo på en måte troverdig som byggesten for regulering. CSRD hadde jo ingen verdi, eller har jo fremdeles ingen verdi for det. Selv om du rapporterer på taksonomien. Da. Men liksom, om du må rapportere på den, det spiller ingen rolle. Det er liksom hvordan aktøren der ute oppfatter for eksempel porteføljen din. Liksom, møter den eller møter den ikke. Det er der risikoen skapes. Skaper risiko om hva slags tall du putter i en rapport. Godt poeng. Tall du putter i en rapport som er litt sånn, forbedrer deg på det, men det sier ikke noe. Ikke sant? Så hvis du ikke kan rapportere på det, hva skjer da? Hvis du kan rapportere at du ikke har noen data, liksom, så er det jo ikke nødvendigvis noen konsekvenser. Nei, altså vi har ikke vært gjennom hele den mølla der, da, men det vil jo helt sikkert vært mulig å ikke rapportere at man ikke har informasjon, tenker jeg. Men i hvert fall vurderingen i fjor da, var jo at, nå prater jeg som en foss, men vurderingen i fjor var at risikoen gikk veldig mye ned da, knyttet til taksonomien, for jeg oppfattet at det var en forvirret lovgiver, rett og slett. Og så kom denne omnibussen, og da tenkte jeg som så at det har to konsekvenser egentlig. Det tar litt ned denne forvirringsinntrykket mitt, så kanskje det er mer, for jeg lurte jo på hvor er arbeidsuhellet? Er arbeidsuhellet taksonomien og den risikoen som det representerte? Eller er arbeidsuhellet CSRD-lovgivningen? Når omnibussen kom og reverserte veldig mye av CSRD, så ga det meg et svar på hvor arbeidsuhellet hadde funnet sted.
Men den reverserte ikke noe på altså taksonomi og sånt? Eller? Jo da, den gjorde jo det, og de sier jo det at gjennom omnibusen skal de forbedre EUs taksonomi. Og det klart at det det et stort grunnlag for å gjøre. Masse problemer med den lovgivningen der også. Sånn, masse skjevheter som oppstår, men det gjør det jo på en måte overalt. Men den reverseringen som blir gjort på CSRD jo såpass omfattende da. Og når du leser på en måte omnibus, ikke lovforslaget, men følgeteksten, så beskriver de jo på en veldig god måte nesten alle problemene med CSRD-lovgivningen. Overrapportering for eksempel? Ja, overrapportering som jeg mener i prinsippet grønnvasking. Ja. For det jo det det Hvorfor mener du det? Nei, det fordi men det handler om ikke bare standarden og lovgivningen, men det handler om riggen. For det som har vært problemstillingen med CSRD jo at du skal bruke en veldig sånn diffus standard som utgangspunkt for å finne ut av hva du skal rapportere på. Standarden tøyelig som en strikk. Så den ikke klar. Og så det jævla vanskelig å forstå. Og så skal det revideres. Så da har du kombinasjonen av en standard som vanskelig å forstå, tøyelig som en strikk, og et veldig klart økonomisk insentiv fra de som skal revidere deg, til å få opp timebruken, som de presser deg til å overrapportere. For det liksom, nei, det kan ikke være slik at dette ikke relevant for dere, og her har dere ikke gjort en god nok jobb, og bla bla bla, og det tilbakemeldinger. Så liksom, vi så jo veldig det tydelig i våre prosesser, at det var et veldig sånn push på dette her. Fra de som revisorer. Ja, akkurat. Og så ser du jo det veldig mye i de CSRD-rapportene eller disse vesentlighetsanalysene som har kommet fra ulike selskaper rundt omkring, at de har endt opp med fryktelig mange vesentlige temaer. Og det jo det som problemet med liksom bærekraft, at det jo ikke vesentlig nok. Så det der vi liksom da, og mange opplever at dette eller bedrifter har jo opplevd at dette har vært veldig tungt og dyrt, ikke sant? Så det både liksom revisor og konsulenter som har presset dette her overrapporteringen fram. Og der jeg litt sånn det litt sånn skeptisk om den omnibusforslaget har gått langt nok til å få ned insentivene til overrapportering. For det to måter å gjøre det på. Enten så lager du en veldig enkel og tydelig standard, eller så fjerner du elementer for revisjon og sånt. Og det ser ikke ut som de kommer til å klare noe av de bitene der, sånn som jeg ser det. Men det mulig å ta feil. Og hva ville vært løsningen på det? Tatt det enda lenger med SRS-en eller noe sånt? Ja, altså jeg tenker jo at det beste hadde vært å sløyfe den SRS-en og sagt at vi kommer med noe helt nytt. Ja. For de som har laget den standarden, de vet jo åpenbart ikke hva de holder på med. Ikke sitere meg på det. Det galskap. Ja. Men inntrykket at EU har gått all in med å implementere bærekraftslovgivning. Ja. Nå trekker de seg litt tilbake. Ja. Men det går liksom de innrømmer ikke helt at de har De innrømmer ikke helt at de har bomma. Men sånn som jeg leser det, så jo CSRD har vært arbeidsøle da. Men liksom, jeg skulle gjerne sett at de gikk enda lenger for å være veldig tydelig på liksom, hva som retningen. Ikke sant? Det ligger kanskje mye prestisje i dette her, og, sånt, og det godt mulig, men liksom altså, uansett da, det veldig synd, for uansett så det et politisk nederlag av store proporsjoner, som jeg helt sikkert dessverre kommer til å på et eller annet nivå svekke omstillingstakten da, til et mer bærekraftig samfunn eller innretning i Europa på en eller annen vis. Men for meg så gjenopprettet det litt sånn troen på at det faktisk denne taksonomien og dette her som hovedverktøyet. Okay. Ikke alt dette støyet med masse rapportering på alt mulig rart. Ja. Så hvordan ser dere nå på tida fremover? Liksom, dropper dere til å arbeide med taksonomien eller de 2 indikatorene som du nevnte innledningsvis? Eller? Nei, altså, jeg tror ikke det. Nå vi i en ny vurdering av strategi, men jeg tror ikke vi kommer til å droppe det. Jeg tror det kommer til å fremdeles være relevant for oss.
Og så kommer vi til å følge nøye med både hvilken retning dette her går, og gjør de noen flere grep, det noen flere liksom, måter de har tenkt til å ramme inn finansmarkedsaktørene på, eller kommer de til å videreutvikle taksonomien, og at den blir enda bedre, og blir det enda tydeligere den revisjonen de skal gjøre en omnibus for eksempel. Og ut fra det så vil vi jo gjøre en risikovurdering da, på hvor dette lander. Ja. Så du tror ikke det blir så veldig mye endring, men det en prosess på gang for å ta en ny risikovurdering, rett og slett, sånn som dere gjorde litt tilbake til 2018-2019? Ja, og vi må gjøre det litt sånn løpende. Ja, så det sånn vi tenker å gjøre det. Men jeg tror fremdeles at det liksom, EUs taksonomi veldig, veldig relevant for eiendomsselskaper. For det en risiko der. Og så veldig ofte så kan man jo håndtere den med ganske enkle midler. Det ikke nødvendigvis så dyrt, og du kan gjøre veldig mye av det på et kommersielt grunnlag. Så det betyr ikke nødvendigvis at du skal liksom bare bruke en masse penger. Det faktisk mulig å gjøre det innenfor normale rammer, og tilpasse seg sånn gradvis. Og da kan man jo bruke de årene her nå på å liksom si at ok, vi tilpasser oss det. Og gjør det kommersielt, og da man jo på en måte bedre rustet enn man var, hvis at dette skulle bli realiteter knyttet til finanslovgivningen. Veldig spennende. Hvordan føler du oppfatningen i bransjen rundt betydningen av omnibus, altså med andre aktører, andre selskaper og kollegaer dere jobber med? Deler I den oppfatningen? Ja, jeg opplever vel at det kanskje flere som tenker nå ble CSRD satt litt på vent, og det skaper en usikkerhet knyttet til liksom, mener EU alvor med den grønne giv da. Ja. Så for mitt vedkommende så ble det jo bekreftelsen på at de kanskje mener alvor. Så det litt sånn motsatt. Det litt sånn motsatt. Ja. Men jeg tror jo liksom ikke man må lese det at det CSRD reversert og utsatt sånn på en måte at lovgiver ikke mener alvor. Det gjort en tabbe her. Ja. De har innsett en tabbe, tenker jeg. Og så må jeg bare prøve å håpe og tro på at de kommer på et bedre spor. Da. Men det jo ingen garantier for det. Så det blir jo kjempespennende å se da, hva den nye CSRD-en skal inneholde. Blir den noenlunde fornuftig, så tenker jeg at da det jo et håp om at de har tenkt til å stimulere næringslivet da, til å omstille seg på en eller annen måte. Og det betyr en risiko for oss. Det kan du si. Hvis du skulle liksom oppsummert litt på tampen her med hva du savner innenfor dette spacet her, bortsett fra kanskje enda mer tydelighet fra EU sin side da? Hva tenker du på bedre digitale verktøy, eller? Der har vi det! Ja, men konge, jeg tror det med spot on. Det bra I forhold til de sykeste eksemplene, så ett sånn eksempel på der det har gått alt for langt. Hva da? Nei, altså, litt I denne. Du har møtt mange typer, mange I forbindelse med revisjon, mange ulike konsulenter, mange software-selskaper. Har du noen sånne eksempler der det bare har gått for langt, liksom, eller? Gått for langt, ja. Ja, altså, åpenbart I den prosessen med CSRD, det var jo på en måte rokket jo liksom hele min tro på at det var noe alvor med dette I det hele tatt, for vi fikk jo beskjed av våre revisorer om at vi skulle vurdere den underliggende bærekraftsrisikoen I alle våre bærekraftstemaer. Og den underliggende bærekraftsrisikoen, sånn som vi ble fortalt det var å beskrive den risikoen som ville vært der hvis du så bort ifra alle de lover og forskrifter som påvirket oss. Altså, hva ville risikoen vært innenfor bærekraftsfeltet hvis vi tok bort alle de lovene og reglene som vi må følge til enhver tid? Og da du jo inne på liksom noe som fryktelig abstrakt da. Og hvordan skal vi klare å vurdere den risikoen? Altså, det jo helt klinkumulig. Spesielt når det som påvirker oss mest lover og regler. Så liksom, der har du liksom bare sånn
liten løpp som bare, ok, det er her vi skal, greit, dette er jo helt sprøtt. Og så var det et annet element, det var jo at når vi skulle gjøre denne stakeholder-analysen vår, så intervjuet vi alle stakeholderne rundt, og så liksom fikk inn informasjon og også gjorde egne vurderinger, ikke basert på analyser, men gjorde egne vurderinger på av dokumentasjonen vi hentet inn, av hvordan disse her oppfattet ulike temaer da. Og hvor liksom det kunne ligge noe. Men så fikk vi også beskjed om at vi måtte ha en stakeholder-involvering av såkalte silent stakeholders. Silent stakeholders? Ja. Hva er det for noe? Nei, det kan du lure på da. Det er for eksempel liksom fisken som svømmer i elva, eller fuglen som flyr opp i lufta, i nærheten av for eksempel en eiendom da. Og da var jo spørsmålet om vi må tenke oss hvordan vår aktivitet påvirker den fuglen eller den fisken, og på en måte prøve å oppsummere de innspillene som vi får fra naturen da, inn til vår egen stakeholder-analyse. Og det er jo på en måte på et akademisk nivå, så er det jo interessant. Men jeg tenker at det blir på et akademisk nivå. Interessant. Så når jeg har jobbet med bærekraft i alt for mange år, så tenker jeg at jeg er vant til å vurdere reelle effekter på ting. Altså, hva er den reelle effekten her? Hva er impactet her, Så går den standarden og sier at du skal begynne å filosofere rundt impacts. Ja. Blir veldig fjernt og veldig akademisk. Og det er klart at det er vanskelig for folk som har en jobb i et selskap da, å ta dette på alvor. Og det er klart at så sier man ja, når alle da skulle gått gjennom denne lovgivningen og da hadde alle forstått det bedre, og det hadde blitt mye klarere for alle hva dette handlet om, og dataen hadde blitt mye bedre, og det handlet bare om å komme i gang og sånt, så var jo min vurdering da vi fikk disse tilbakemeldingene at nei, det er nok ikke tilfellet. Fordi alle vil jo forstå hva slags prosess du har vært igjennom, og at den er helt bonkers. Så tilliten til rapporteringen vil jo svekkes på grunn av hvor tøyelig og rar og akademisk denne standarden er. Da. Og det så jeg jo på som en sånn kjempeproblem. Så da vil sånn som jeg leser det, så undergraver jo denne ESRS-standarden, hva det heter, undergraver jo hele formålet med lovgivningen. Du skal skape tillit til informasjonen som publiseres, og den er troverdig og sånt, og så har du en prosess som er helt sånn jøy i meg. Ja. Hvordan skal vi forholde oss til dette her? Så og det er der jeg mener at du får dette, og det er jo det som har vært problemstillingen med overrapportering, ikke sant? At du blir for flytende. Men jeg tenker at det leder til grønnvasking. Både fordi du har de incitamentene jeg snakket om, men også fordi tilliten til hele standarden kommer jo over tid til å bli veldig svak. Alle vil jo tenke på det som en greenwashing-greie. Og du har gjort det, ok, ja. Da har du brukt den konsulenten. Så det er problemet med dette her da. Ja. Så sånn oppsummert i min verden så tenker jeg jo at og for all del så er jeg jo åpen for at jeg kan ta feil på ting og sånn, men sånn totalinntrykket jeg sitter igjen med er jo at det er et stort arbeidsuhell. Så det er bare spørsmålet hvor kraftig det reverseres. Og jo kraftigere, jo bedre, tenker jeg, sånn i forhold til tilliten til bærekraftslovgivning i EU. For at da i din verden så svekkes altså, jo mer det går tilbake, jo mer styrker de egentlig hvor seriøse de er med den grønne giv eller Green Deal. Da.
Nydelig. For det må handle om realiteter. Det kan ikke handle om fantasier. Og silent stakeholders. Ja, for eksempel, altså, vi må på et konkret nivå. Down to earth. Ja, det kan ikke liksom flyte oppi her. Og hvis vi skal flyte oppi her, så da har vi bomma. Ja. Godt oppsummert. Tusen takk for tiden din, at vi får lov til å komme her. Det var helt nydelig å få dele litt tanker og lære litt fra noen som har stanget hodet i bærekraft i eiendom i 15 år og totalt i 23 år. Det ganske paradoksalt på et vis, men det gir veldig mening når du hører og lytter til de erfaringene som sånne som Isak har gått gjennom rent sånn praktisk med å jobbe med dette regelverket. Det blir uansett superinteressant å sjekke videre opp i. Og så tenker jeg vi må se nærmere på hvilke andre signaler som kommer fra finanssiden, spesielt knyttet til omnibus-biten. Er det det samme vi ser der, at det får mer kraft jo mer de trekker tilbake, eller er det mindre av det der? Og så må vi jo uten tvil sjekke litt mer opp i hva er det disse silent stakeholderne mener. Hva er det de mener om omnibus? Og hva er den underliggende bærekraftsrisikoen de opplever? Følg med på neste episode. Takk for at du fulgte med.